Jo, vi klarer til å starte på. Jeg håper alle har fått mat, at det var nok mat. Det viktig. Og kaffe. Fikk spørsmål om det var flere pauser. Det ikke flere pauser. Nå det to foredrag som står oppe. Og vi da ferdig ja, rundt to. Men som sagt, vi har egentlig god tid, så vi tar den tiden vi trenger. Neste foredrag, det Ebba Bøye, som skal fortelle om økonomene sitt forhold til penger. Det jo, har vært inne på det tidligere foredrag også, men det jo et sånn interessant tema. Det du leder av Rethinking Finance Norge. Du kan si litt mer om det selv, kanskje. Rethinking Economics, ja. Ja, Rethinking Economics. Vær så god. Tusen takk. Ja, jeg heter altså Ebba Bøye. Jeg utdannet økonom, først fra Blindern og så fra The New School i New York. Og ja, jobber som skribent blant annet, skriver i Klassekampen og andre steder. Og leder av organisasjonen Rethinking Economics Norge. Og vi er en organisasjon, det er et internasjonalt nettverk av studenter, akademikere og økonomer, som jobber for å fornye økonomifaget. Og mye av det startet nettopp etter finanskrisen, da studenter verden over så økonomien kollapse rundt seg, og satt der på skolebenken og opplevde at det man lærte var veldig fjernt fra den virkeligheten der ute. Man satt der på en måte, og lagde sine abstrakte modeller, og klarte ikke engang å svare på spørsmål. Og hvis folk spurte en økonomistudent, hvorfor er det finanskrisen nå? Så hadde ikke studentene fått noen gode svar på det, for det var ikke det de lærte på skolen. Så nå er det da 53 grupper i 22 land over hele verden, og vi arrangerer konferanser, debatter, og målet er å samle folk og ressurser for å få til en nødvendig endring av økonomiundervisningen. I tillegg så skal vi bidra til å demokratisere samtalen om økonomiske spørsmål i samfunnet for øvrig. Og i dag skal jeg si litt om penger og økonomisk teori. Og starter med det på en måte som står i pensumbøkene, i skolebøkene. Fordi det er interessant at økonomer har ikke vært særlig opptatt av penger i seg selv. Det er de ofte ganske tydelige og eksplisite på. Og sier at det de er opptatt av, det er det realøkonomien som betyr noe som er viktig. Det er den faktiske produksjonen av varer og tjenester som teller. Mens penger, står det ofte i bøkene, er mer som en slags slør over økonomien. Som er det man ser først, man ser pengene, man ser alltid i tall, men man må løfte på dette sløret og se hva som ligger bak for å virkelig forstå økonomien, og det er det økonomen har vært opptatt av, realøkonomien. Det er jo interessant, egentlig, at man tenker at økonomer er veldig, veldig opptatt av hva penger er, og det som Morten har vært inne på, så har man jo også blitt det. Nettopp da etter finanskrisen. Men man har også vært opptatt av nettopp et begrep som heter pengenøytralitet. Og det er en teori som sier at penger ikke påvirker produksjonsnivået og sysselsettingen. Så hvis sentralbanken for eksempel da, trykker mer penger, eller bruker mer penger på en eller annen måte, så gir ikke det økt produksjon, i hvert fall ikke på lang sikt. På kort sikt så kan det skje noe, men på lang sikt så vil det bare bli mer penger i økonomien, mer penger på en måte som prøver å kjøpe de samme varene og tjenestene, og det vil bare gi økte priser og inflasjon. Dette er en veldig sentral del av mye av det som er en nyklassisk teori. Og da må det være rollen til bankene i et slikt system. Jo, banker har da veldig ofte blitt forklart som å ta den rollen som å flytte penger fra de som vil spare til de som vil investere. Og så flytte folk som vil spare nå, sånn at de kan liksom ta opp lån nå, fordi de skal tjene mer penger i fremtiden, for eksempel. En slags, som bankene, et syn på banken som en slags mellommann i økonomien, ikke sant? Som bare intermediary, som bare flytter penger mellom folk. Og finansmarkedens rolle var nettopp da å gjøre disse transaksjonene mer effektive. Og ikke minst også å spre risiko, risikospredning.
Så det var på en måte mye av det, den forståelsen av banker og finansmarked, som man kan se ofte gjeldende i mye av det som det økonomiske i pensumbøkene. Og så spørsmålet da, hvordan skapes penger? Det skal gå inn på. Jeg har snakket en del om det, jeg skal gå enda mer i dybden på det, passe på at dere henger med, men jeg kan starte egentlig med det som den tradisjonelle forklaringen, den gamle forklaringen på hvordan penger skapes. Det en idé om at folk setter sparepengene i banken, og at banken tar de pengene og låner de videre. Ja? Ideen om hva en bank gjør. Men det klart at de kan jo ikke bare, det ikke, alle skjønner jo at det ikke bare akkurat de pengene de får inn de låner ut, de kan jo låne ut mer enn det de får inn. Det klart, ja? Og det har vært en idé om man har et reservekrav hos sentralbanken, at den regelen om for eksempel, det varierer litt hva som teori, men at det 10% av innskuddene må holdes igjen i banken, eller settes på konto hos Norges Bank, det varierer også litt. Ja, og der, i den gang, hvis du da har 100 kroner som du setter i banken, så kan banken, må de banken holde igjen 10 000, men få lov å låne ut 90 000 igjen, og pengemengden da 190 000. Og så har man hele ideen om pengemultiplikatoren da, ja, for det blir mer penger enn 90 000, det blir, en gang, da kan sentralbanken øke ja, det de kaller basispengemengden, ved for eksempel å kjøpe obligasjoner fra bankene, og da har jo banken mer penger, og da kan bankene øke utlånene, pengemengden øker, og da har du økt økonomisk aktivitet, som gir økte, og da poenget, da får bankene økte innskudd igjen, og da kan du igjen, da har du fått mer innskudd, og da kan de øke utlånene igjen. Og det pengemultiplikator, og da blir det stadig mer utlån i økonomien. Men, teorien for hver runde holdes noe tilbake som reserver. For grunn av det reservekravet. Så på den måten så oppsummerer de, for eksempel da, denne boka her, Anders Kam Juniors sin bok Makroøkonomi fra 1993. Det en direkte sammenheng mellom basispengemengden og pengetilbudet. Og som da blant annet skyldes et reservekravet. Men så står det også i boka, interessant, denne boka fra 1993, så står det at likviditetsreservekravet ble opphevet 1. juni 1987. Så står det litt om det. Og så skriver forfatteren videre. Men vi vet jo ikke helt hvor lenge det kommer til å vare. Det usikkert. Så vi antar at det finnes et reservekrav. Og så fortsetter han med resten av utleggingen om modell som antar at det finnes et sånt reservekrav. Og fortsetter å bruke denne pengemultiplikatoren som økonomisk teori for videre modeller og analyser. Og sånn har det egentlig vært. Det har måttet sitte igjen lenge til 1993. Et par andre bøker som skriver om det samme, Macroeconomics av Mishkin, Erling Steigen sin første bok, jeg tror det noe oppdatert i den siste, Elvis, men her var det i hvert fall om pengemultiplikatoren. Og det var jo denne forståelsen av hvordan banker skaper penger som gjorde at Bank of England kom med et veldig berømt paper i 2014, som heter Money Creation in the Modern Economy. Se kanskje godt om punkt 2 der. Ja, står det. Money creation in practice differs from some popular misconceptions. Banks do not act simply as intermediaries, lending out deposits as savers place with them. Or nor do they multiply up central bank money to create new loans and deposits. Ja, han sa det, mer eller mindre, at det som har stått i gamle bøkene, det rett og slett feil. Det en feil oppfatning. Og så forklarte de hvordan det faktisk fungerer. The reality of how money is created today differs from the descriptions found in some economic textbooks. Rather than banks receiving deposits when households save and then lending them out, actually it's bank lending that creates deposits. Altså på norsk, ja? Banker får ikke innskudd som de så låner ut. Det omvendt. Det utlånene som skaper bankens innskudd. Jeg skal forklare dette nærmere, men bare heng med. In normal times, the central bank does not fix the amount of money in circulation, nor is central bank money multiplied up into more loans and deposits. Så, hvordan det egentlig banker skaper penger? Ja, her, hvis Lise Hansen da, skal kjøpe seg et hus, hun skal bygge seg et hus faktisk, hun skal bygge seg et hus, så får hun et lån på 3 millioner i DNB,
Og da, det som skjer da, jo at DNB putter 3 millioner kroner inn på kontoen til Lise Hansen. Og i det de gjør det, så har de skapt 3 millioner kroner. Mer eller mindre fra ingenting. Men veldig viktig, det er jo byttet mot at hun har signert et papir som sier at hun skylder banken 3 millioner. Så der er pengene skapt. Og så skal hun bygge etter huset, og så skylder hun da byggherren 1 million. Og byggherren har banken Nordea. Så da overfører hun 1 million til Nordea. Det da skjer via via DNB og Nordea sine kontor i Norges Bank, overfor det. Og da skapes det ikke nye penger, da flyttes det penger. Det er kun i det krediten blir skapt at det skapes nye penger. Og ja. Og det som er viktig da, det er nettopp når du da betaler tilbake lånet ditt. Da forsvinner pengene ut av sirkulasjon, ja, da de tilintetgjøres. Men så er det viktig, sånn at selv om det da ikke finnes noe sånn reservekrav, at bankene ikke må holde igjen en andel av innskuddene før de kan låne ut, så er det jo en del andre begrensninger på, som banken har og reguleringer. Og det er noe blant annet som heter egenkapitalkrav. Men det er noe helt annet. Egenkapitalen til banken, det er jo penger som banken har skaffet ved å utstede aksjer, eller holde tilbake overskudd. Det er jo pengene banken har tjent. Det har ingenting med innskuddene å gjøre. Men her er det noen viktige krav fra myndighetene, som er med på å selvfølgelig begrense han effekt. Jeg skal ikke gå veldig dypt inn i nøyaktig hvordan en bank opererer, men det er klart at det er ting her som påvirker hverandre. Men hva er det da som begrenser bankenes utlån? Først og fremst er det jo, som jeg var inne på i sted, etterspørselen etter lån, forventningen i økonomien, hvor bra tror vi, hva tror vi at boligmarkedet kommer til å gå opp? Tror vi at vi vil investere i denne bedriften, fordi vi har troa på fremtiden? Det er det viktigste driveren av ny gjeld. Så er det klart også at banken gjør en risikovurdering. Hvor mange folk der ute har en plan som bankene tenker at ja, den personen kommer til å klare å betale tilbake lånet sitt. Det avhenger jo også av forventninger. Ja, hvor bra det kommer til å gå i økonomien. Det finnes en del reguleringer. For eksempel må man jo nå ha for boliglån, må husholdningene ha 10% egenkapital. Bankens egne profithensyn er så viktige. Det er nettopp marginene mellom utlånsrente og innskuddsrente. Det er en del av profitten til banken, så det er mer etter en stykke. Og ikke minst, DNB skulle flytte denne 1 millionen over til byggherrens bank i Nordea. Og så skjer det masse av den type transaksjoner i løpet av en dag. Og da må jo banken ha dekning, så i sum i løpet av en dag, da, hvor mye penger som blir igjen for å flyttes over. Hvis du da er i minus der, så må du låne de pengene. De kan du låne av sentralbanken. Men de lånes vanligvis i interbankmarkedet. Så på en måte, og det er vanligvis ikke noe problem. Du kan alltid få dekning, ja, du kan, i vanlige tider så får du de pengene, du låner de pengene. Det er ikke det som begrenser utlånet. Ja, du først låner ut, og så etterpå så sjekker du om, oi, nå må jeg få noe passe på at jeg har inndekning i sum. Ja. Og det er ikke noe problem, men det blir jo et problem når det er finanskrise, da. For det som skjedde. Ja, da, når hele dette markedet frøs opp, og det var umulig å få lånt, og da kollapsa bankene. Tror jeg egentlig jeg stopper et lite sekund der, fordi nå har vi snakket så veldig mye om det her med at bankene skaper penger. Ja, vi har alle foredragsholderne, og kanskje jeg stopper litt der om det er noen spørsmål til akkurat det. Nei, bra, da var det klinkende klart, hvis ikke så kan dere spørre etterpå også. Men en annen som har oppsummert dette er fint, og der kom jo da til 2015, rett etter Bank of England Papers, så kom blant annet da Kjøre Omdal i DNB Markets. Ja, forklarte også på en måte på norsk, på veldig godt. Oppsummerer i dag at det eksisterer en rekke myter, hvordan penger dannes.
Ja, bankene genererer penger gjennom utlånsvirksomhet. Og det er det motsatte av den vanlige oppfatningen av banker låner ut penger som andre sparer. Ja, så da mener jeg at dette bare er en myte, det at bankene fungerer som en slags mellomledd. Da skjønner man ikke hva bankene driver med hvis man tenker at bankene bare er et mellomledd. Og noen andre som har forklart det her veldig godt, er en veldig morsom artikkel i Finansavisen. De er jo ikke på nett i det hele tatt, så det får dere ikke lest, dessverre. Men de gjorde akkurat det i 2015, da. De begynte jo å spørre alle økonomiprofessorene. Har dere lest Bank of England paperet? Hva står det i deres pensumbøker? Har dere tenkt å endre det? Og da fikk de ganske mange interessante svar. Noen bøker hadde jo med, men det er ikke et svart pupille, det var noen som hadde skjønt det. Men de fleste pensumbøkene brukte i Norge hadde jo ikke fått med seg dette. Og da fikk de en del interessante svar. Professor Fredrik Karlsen på NTNU, han svarte riktig på spørsmålet. Når de ringte og spurte, hei, hvordan øker banker pengemengden? Men så sa han det, hadde du spurt meg for et halvt år siden, så hadde han nok ikke visst det. Ja. Økonomiprofessor. Rolf Jens Brunstad, NHH, så ringer journalisten og sier at multiplikateffekten er misvisende, og at banker lager penger når de yter et lån. Så sier svaret, nei, det går jo ikke an. Det vil jo stride mot alle regnskapsprinsipper. Og i tillegg så sier han en liten kommentar om, ja, hva skal man ellers gjøre med innskuddene, putte i madrassen? Og det er litt dårlig gjort å stå her og henge det ut. Og det er jo, for det var jo, det er ikke noe selvstendig poeng i seg selv, men jeg gjør det likevel fordi når jeg har begynt å skrive en del i det siste om hvordan banker skaper penger, og jeg har kritisert økonomifaget for å være veldig treige i å følge med på virkeligheten og endre pensumbøkene, så er det veldig mange som benekter denne historien. Typisk mange NHH-studenter som sier, dette har vi alltid visst. Og sånn, nei, det er stor forskjell på de som studerte før 2014 og de som studerte etterpå. De lærer ulike ting, uten at økonomene har gått og sagt veldig klart og tydelig, nå har det skjedd et skifte. De forteller ikke studentene, før lærte vi dette, det var feil, nå gjør vi dette. Det bare skjer en umerkelig skifte, som jo skaper veldig mye forvirring. Jeg skal møte så ofte økonomer, og så forklarer jeg hvordan penger skapes, og de tror ikke på meg, de nekter å tro på meg, jeg er ikke økonomiprofessor, men så må jeg sende over masse bevis da, og så tror de på meg. Og jeg synes jo at dette er liksom talende for liksom ståa i økonomifaget, så det er et eksempel da, på hvordan man kan på en måte slutte å forholde seg til virkeligheten. Og det er mye av den kritikken som Rethink Economics har, og den deler vi med mange, blant annet da med Andrew Haldane, sjeføkonom i Bank of England. I forordet til The Econocracy, så sier han det at mainstream økonomiske modeller har offret for mye realisme på alteret til matematisk renhet. De ulike forenklende antakelsene har hatt estetiske, heller enn praktiske, formål. Som en profesjon har økonomifaget i for stor grad blitt en metodologisk monokultur. Og den mangelen på intellektuelt mangfold kostet faget dyrt, da denne ene avlingen feilet spektakulært under finanskrisen. Og denne monokulturen, blir det argumentert for, har også innsnevret økonomipensumet ved universitetene. Og dette har generert en stadig større fokus på den matematiske gymnastikken, det er å optimere modeller, og for lite fokus på den hverdagslige gymnastikken, det er å forstå hvordan økonomien fungerer. Det er ganske harde ord fra en sjeføkonom i en sentralbank. Og for å forklare litt om hva er sammenhengen mellom det her med å forstå hvordan banker skaper, han her snakker jo han om finanskrisen da. Hva er egentlig sammenhengen her? Så er det et eksempel på to ulike måter å forstå økonomien på. To ulike teorigrunnlag da. For i sted så hørte vi litt om denne bytte. Det er også to ulike fortellinger om hvor pengenes historie, og hvor pengene kom fra. Men egentlig så fikk vi det bra presentert her, med litt forskjell på de to innleggene, det vil jeg diskutere med dere etterpå, men ideen om at penger kommer, at vi først var en bytteøkonomi, først byttet vi ting, og så var det lettere med penger, og det ble en
mindre transaksjonskostnader. Det gjorde at vi fikk penger. Det går tilbake til bytteøkonomien, og da ser du hvordan også måtte bankenes rolle og finanssektorens rolle, det handler måtte om bare denne få ned transaksjonskostnadene mellom det at folk bytter de ekte tingene, varer og tjenester. Veldig ofte økonomibøkene illustrert med både Robinson Crusoe som handler som bytter varer og så videre. Og det setter seg opp mot en annen måte å forstå dagens økonomi på, som nettopp en økonomi som en pengeøkonomi. Der man ikke har pengenøytralitet, men man der, som John Maynard Keynes for eksempel var veldig opptatt av, at det er helt, ja, det er de grunnleggende forventningene hos folk, hos bankene, hos bedriftene, og hvor bra det kommer til å gå med økonomien i fremtiden, det er det som påvirker hvor mye som investeres, og det er det som driver, og ettersom hvor mye folk investerer, jo, den gjelden skapes basert på en etterspørsel. Sånn kan man skape stadig mer gjeld i en økonomi, og også vekst. Og på den måten så ser man det hvordan pengene, det mengden penger som jo ikke bestemmes av sentralbanken, men av de bankene og etterspørselen i økonomien generelt, det nettopp den nye penger. Det ikke pengenøytralitet, men disse nye pengene kommer inn i økonomien og sikrer faktiske investeringer og faktisk vekst, men også bobler. Skaper store bobler. Og så smeller det, og folk mister tilliten til disse pengene, og du får dype depresjoner. Så dette her på en måte to ulike teorier og forståelser av liksom grunnleggende hvordan økonomien, og dette her går veldig igjen, den forståelsen her, igjen i veldig mye av økonomipensummet. Dette er da inspirert fra boka «Hva er penger?» av Roman Eliassen. Den har ikke kommet ut enda, men den kommer, så gleder jeg. Veldig bra bok. Så, etter krisa, ok, det har skjedd et skifte. Nå er det veldig mange pensumbøker som forklarer nettopp hvordan pengene skapes. Det beste eksempelet er Steinar Holden sin makroøkonomi. Min forklaring her er hentet fra hans bok. Han har sett et eksempel på en som hadde skjønt det lenge før. Når du ser på hans forelesningsnotat i 2006, så har han skjønt hvordan penger skapes. Men det er forklart på en veldig kryptisk måte, som gjør at ingen nok egentlig skjønte det. Hva har skjedd etter krisa? Jo, man har fått med seg, ok, det er finansmarkedet er ikke så perfekt som man trodde. Det er også en del økonomer som eksperimenterer med modeller der bankene kan skape penger. Så det skjer noe. Men fagets mainstream, da, det som er hovedtendensen innenfor faget, er fremdeles dominert av denne ideen om bytteøkonomi og pengenøytralitet. Og ja, politisk så har man lært, bare nevne for at nå er jo da bank og finans er bedre regulert. Man har lært mye at det var ikke så perfekte markeder som man trodde, og det måtte reguleres strengere. Men det som er interessant er nettopp at selve størrelsen på finanssektoren, den har fortsatt å øke. Blant annet på disse kvantitative lettelsene som man brukte for å hjelpe børsene ut av krisa og bankene. Og det er interessant, fordi det er det nettopp, og det er ikke økonomen som bekymret for. Det at finanssektoren har blitt større og større og større, fordi man kanskje nettopp ser på det som denne aktøren som hjelper deg å flytte penger fra de som vil spare til de som vil investere. Og da, hvis man ser på det som en mellommann, så blir man heller ikke så bekymret for at en sektor som vokser og vokser og blir stadig større, betaler stadig større bonuser, det er ikke alle som er like bekymret for det, som for eksempel Morten Søberg ga uttrykk for i sted, som jeg synes var en god gjennomgang. Så vår kritikk av økonomifaget er at det er for lite opptatt av den virkelige verden, og at det er på en teori, nemlig nyklassisk teori, som er dominerende. Og hva er faren ved en sånn... Vi ser på faren ved en utdanning som i så stor grad former studentene til å forstå verden med ett sett med briller. Som var noe av det som gjorde at for mange tenkte for likt, og man ikke forutså finanskrise. Yes,
Takk for meg. Spørsmål? Takk skal du ha for et interessant foredrag. Tipper det spørsmål, ja. Ja, hallo, hallo. Jeg liksom gradvis i ferd med å få en av mine livs store oppdagelser her da. Jeg leste det på nettet første gang og har hørt folk har diskutert det og får det bekreftet her i dag, at banker på en måte kan lage penger. Og jeg vil jo svare akkurat som økonomiprofessor, at det går ikke an, jeg strider med alle bokføringsprinsipper og så videre, og så videre, og så videre. Men det er kanskje ikke så enkelt. Men en ting som har vært påstått da, for å ta et konkret spørsmål, det at hvis alle som skulder noe betalte tilbake gjeldene sine, eller alle som skulder penger i banken, hvis alle som skulder penger i banken, gikk i banken og betalte tilbake lånet sine i dag, så ville det ikke eksistere penger lenger. Er det rett? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror det er mer penger enn det gjelder, men det som ville skje, det ville jo vært at det ville nok hatt ganske store konsekvenser for den økonomiske veksten da, per i dag. Fordi man ser det at det er en måte mengden nye penger skapt i økonomien, enten skapt privat mellom bankene, eller for eksempel så kan jo også måte, myndighetene bruke mer penger enn de har, en måte vært mye av drivkraften for vekst. Da. Så det ville krympet økonomien, da. Absolutt. Og bankene ville jo gått konkurs, for de ville jo ikke tjent penger på utlånene. Men det virker som noen andre hadde et ansvar på det. Ja. Nettopp et land som Norge, hvor 96% av pengemengden knyttet til penger, så kan man være ganske trygg på at gjeldsbyrden er større enn den pengemengden, fordi det er folk skyldig rente i tillegg til lånet sitt. Ja, det var et veldig interessant foredrag for hesten. Du må snakke litt nærmere. Mm. Ja. Det var et veldig interessant foredrag. Det var mange spørsmål jeg kunne stilt, men du sier det sentralbankens rolle den er ikke så viktig, så vidt jeg forstår. Altså, bankene låner ikke oss sentralbanken. De låner vel litt, gjerne ikke det? Det andre spørsmålet er da, det er noe som blir kalt for styringsrente. Den sentralbanken, så vidt jeg skjønner, som setter. Hvorfor er den da så interessant hvis det ikke blir lånt av sentralbanken? Så sentralbanken har en veldig viktig rolle, fordi den er jo den som sikrer at alle disse betalingene mellom de private bankene fungerer som den skal. Og hvis som en bank, så kan du, hvis du er i minus en dag da, og ikke har på en måte du er, den dagen er du som står igjen og har fått inn mindre enn det du skal overføre til de andre bankene, så kan du velge om du enten vil da låne penger av sentralbanken for å dekke det mellomlegget, eller så kan du låne av de andre bankene. Men det at du kan låne sentralbanken er jo enormt viktig. Det sikrer jo, det er det som sikrer hele likviditeten i systemet, det er det som gjør holder systemet gående. At det ikke blir en idé, folk er litt bekymret, at ikke du må forhandle, det er en trygghet som ligger der, som gjør at systemet fungerer som det skal. Og
den styringsrenta som sentralbanken da setter, som jo er rett og slett, hva er prisen de private bankene må betale for å låne penger hos sentralbanken, hvis de velger å gjøre det. Så den brukes jo ikke så mye, det er bare hvis de velger å gjøre det. Den får jo konsekvenser for de andre rentene. For i det bankene vet at vi kan gå og låne billigere hos sentralbanken, så er det klart at det påvirker jo rentene hos alle de andre lånene du skal gjøre også. Og sånn sett så, men det er ikke en direkte effekt. Det går via, litt sånn via. Og så blir det jo spesielt, og så tenker man kanskje ikke sentralbanken så mye når alt går veldig bra, og så tenker man veldig når det går dårlig. Da. Ja, det er et spørsmål her. Det at bankene som lager penger gjennom utlån, er det et sårbart system? Og betyr det at vi må ha et system som ligger utenfor bankene? Altså det som jeg snakket om før i dag med digital valuta. Vil det være, ja, vil det gjøre systemet mindre sårbart? Jamfor og finanskrisen? Det er et vanskelig spørsmål. Det kommer an på. Jeg tror ikke det... Nei. Altså, men det gjør jo... Altså, den type valuta gjør jo generelt økonomier, kan gjøre økonomier mindre sårbare i det du først har en ekstrem krisesituasjon. Altså, jeg synes Venezuela er et veldig godt eksempel. Når du har en økonomi som er i full kollaps og med ekstrem inflasjon, og det tradisjonelle banksystemet, eller i hvert fall pengesystemet, har sluttet å fungere, så er det klart at da trenger man jo et eller annet å bruke for å fortsette å drive handel, som at folk kan finne et eller annet, da bruker folk ulike ting. Noen bare begynner å bytte, noen sier at de skylder hverandre, noen skaper sine egne lokale penger i et samfunn. Bitcoin har vist seg å være ganske nyttig til det bruket, altså kommer inn noe annet som folk stoler mer på enn den pengenheten som man har. Da. Så sånn sett så er det bra at man har et alternativ i det andre svikter. Da. Ja, spørsmål her. Ikke sitere meg på dette, men jeg mener å huske en plass, for jeg har lest om akkurat det der, hvordan penger blir laget og ut fra gjeld og dette. Og så mener jeg å huske at det var en bankkrig i USA under Andrew Jackson sitt presidency, eller noe sånt, der de avskaffet sentralbanken fordi det var, de mente det var grunnleggende negativt da, og førte til sosial ulikhet. Har du noe kunnskap eller kjennskap til det? Noen annen som kan svare her. Vi spør historikeren. Kanskje vi må gå til historikeren her, et øyeblikk. Nei, altså det er helt riktig som du sier. I amerikansk historie så har spørsmålet om sentralbank eller ikke vært et veldig stort stridstema. Man hadde det som hette den andre amerikanske sentralbanken, som ble avskaffet av Andrew Jackson, fordi han mente at en bank, en sentralbank, var et for stort monopol. Det ga for mye makt til finanskreftene på bekostning av den type samfunn som han så for seg. Små, selveiende bønder med slaver. Og den konfliktlinjen har du også i dag. Samme type motkrefter i USA mot Federal Reserve, som man ser på som en for sterk maktkonsentrasjon. Og for de som da på en måte er opptatt av bitcoin, som en ideologisk ting, så handler jo det om motstand mot en maktkonsentrasjon. Men er ikke sentralbanken i USA egentlig på en måte, i hvert fall i måte, teori, eller eid av privat, av bankene selv? Ja og nei, men de utøver jo en offentlig funksjon, ja. Og ledelsen blir jo utnevnt av presidenten. Mm. Altså, Norges Bank var jo privat frem til 1949 også, selv om den for alle praktiske formål var under Stortingets kontroll og utøvde fellesskapsskolen. Mm. For alle praktiske formål så er det staten som styrer. Ja. Ja. Spørsmål til. Vi har god tid, så vi tenker oss den tiden vi trenger. Ja, jeg har lyst til å stille et spørsmål til deg i forbindelse med sammen.
bankene kan låne hos sentralbanken, men under finanskrisen så sa du ikke at, så vidt jeg har forstått, så var det akkurat det system mellom... Som snakket høyre. Ja, var akkurat det system mellom lån mellom bankene som på en måte kollapsa. Kunne ikke da en hver bank gå til sentralbanken og låne pengene? Hvorfor var man avhengig av å låne av andre banker? Kan man ikke bare gå til sentralbanken og få det lån man ønsker? Jeg tror jeg noen andre må svare på den helt konkret, men jeg ser jo for meg at sentralbanken nok føler et større ansvar for den type lån som måtte ha mer direkte der du representerer. Hvor mange her i Norge er det som har tatt opp lån til hus, til andre ting, på en måte at se fra den funksjonen da, mens internasjonalt et finanskrise, så var det på en måte det disse bankene drev med, det interbankmarkedet, det var jo en vill finansiell spekulasjon, de skapte veldig mange nye produkter, det var helt en skyggebankmarked, at de hadde jo skapt helt nye penger opp på det eksisterende systemet, så lenge det var tillit, så skapte de nye produkter, mye måter å tjene penger på da, så det klart at for dekning for det var vel ikke det Sparebanken Vest å gi da, men i Norge som for alle formål så var det jo, fikk jo bankene låne, de fikk jo dette gullkortet og det ble jo ikke en sånn bankkrise i Norge da, og det var jo nettopp sikkert nettopp derfor, jeg vet ikke om noen vil utdype noe. Takk skal du ha, interessant foredrag. Det mulig noen her kom med den forventningen om at de skulle på et bitcoin- og kryptoseminar, og kanskje sitte litt skuffet tilbake. Det har ikke vært så mye om bitcoin og kryptovaluta, men nå kommer det. Torbjørn Bull Jensen, han er en av få samfunnsøkonomer som forstår seg på kryptovaluta. Jeg håper jeg ikke fornærmer alt for mange, men det vil jeg påstå. Han skrev